Ingen håper å få det bedre. Alt vi kan å holde ut i det. Alle dager like grå. God fødselsdag, kamerat. Og tid å komme seg i arbeid. Ok, pappen. Med dette livet blir vår glede satt til side. Alle tårene i øynene slør. Vi gråter mest for alle hjerter som blør. Tiden går ikke i vår favør. Livets sannhet at vi født for å dø. Denne sangen så trist. Ja. Den trist. Men livet trist noen ganger, så jeg liker den faktisk litt. Gjør du? Ha. Men den så annerledes. Å, de vet sikkert ikke at musikk skal gjøre deg lykkelig.